Her ser du 68 år gamle Carl Dukotis kjøre bilen sin utenfor en bowlinghall ved Boston, USA. Overvåkningsbildene viser faren som kjører rett på sin egen sønn. Videomaterialet brukes nå som bevis i en bitter rettsak. Ifølge politirapporter skal faren ha skjelt ut sønnen, tatt nøklene og stukket av gårde. 68-åringen er en lokalkjent butikkeier og er god for over 200 millioner kroner. Hendelsen skjedde i oktober, og sønnen Anthony ble skadet både i bryst og i arm. Faren derimot risikerer fengsel i opptil 10 år for angrep med dødelig våpen, nemlig hans egen bil.